Ukens grilloppgave kommer som en overraskelse. Det dere skal grille er val. Når vi fikk oppgaven, så tenkte vi bare hjelp. Hvem takler den best? Klarer vi å komme oss videre i dag, så går vi for finalen. Og hvem får plass i semifinalen? Dessverre de som må forlate oss i dag. Norges grillmester på TV 2. 2. pinsedag, 21.40.